Tiemila er orienteringssportens Tour de France, og når 350 vårkåtte O-løpere legger ut på den første etappen i halv ti, så markerer det starten på årets orienteringssesong for herreløperne. Og før herrene løper uten 18, har også damene gjennomført sin tvåmila i dagslys med fem etapper. Med rekordtidlig start allerede 18. og 19. april, tror vi det er mange som er glad for at årets stafett for første gang blir arrangert i Skåne og langt unna de store snømengdene. Normalt har tiomila blitt arrangert i Stockholmstraktene, og det var mange som var kritiske da beslutningen om å legge den klassiske stafetten til Perstorp i Skåne ble bekjentgjort. Når vi snakker om tiomila, kommer man ikke utenom én klubb. Halden Skiklubb har klart det kunststykket å vinne 8 ganger og bli nummer 2-3 ganger på de siste 11 årene. Flere ganger har mange spådd at nå er det slutt på hegemoniet, men klubben har vist muskler gang på gang. Og i denne anledning har vi tatt turen til Halden for å se om vi kan finne noen hemmeligheter bak suksessen og hvordan stå av foran årets begivenhet. Ja, det er klart, Markus. Du kan ikke sende dem ut med glatte ski i starten her. Isklister i bånd og litt tykk lam universal oppå der, ja. Og så litt rann over voks oppå der. Ja, da har du sånn. Det har jeg tenkt. Det er nok ingen hemmelighet at mye er bygd opp rundt miljøet på Høyåshytta, en flott sportshytte, bygd i 1903 og som troner på toppen av Høyåsmarka noen kilometer nord for Halden. Hver torsdag hele året samles klubbens medlemmer til trening, badstue og hyggelig samvær. En annen viktig faktor som har vært av avgjørende betydning er høyskolen og muligheten for unge løpere å ta en utdannelse, samtidig som de er et del av et toppidrettsmiljø Halden Skiklubb. For å se litt mer på grunntreningen til løperne tok vi turen til Rød, en praktfull herregård med en flott utsikt over fjorden. Og her fant vi en danske. Ja, nå står vi her på Rød herregård i flotte omgivelser, og Kenneth Buch, hovedtrener for Halden Skiklubb, hva er det som skjer her nå? Vi er ute på en intervalltrening. Det kjører vi hver tirsdag året rundt. Kjører vi ulike typer intervaller. Vi har 4 ulike runder, og her i Rødsparken er det en av de. Du ser løperne passere bak meg når som helst, og det er en runde hvor vi springer 5 minutter og har 2 minutters pause. Og i forhold til utvikling av den fysiske kapasitet, så er det veldig viktig å få løpt sånne intervaller, hvor du pusher litt mer i farten enn du vanligvis kjører i terrenget. Det var veldig mange med her i dag. Ja, vi har besøk i tillegg til selvfølgelig halvdelsløpet. Vi besøker det polske landslaget som løper med på treninga. Så det er jo fin matching for oss også å se hvilke fart de har. Jeg ser det er mange fra Halden Skiklubb som er med her, og det virker som stallen er i rute foran tiomila. Ja, altså jeg synes det ser fornuftig ut. Vi må se, det er fortsatt noen som trenger å vise form, mens andre har vist veldig god form, så det ser lovende ut for de første konkurransene. Jeg gleder meg virkelig. Lykke til. Takk skal du ha. Og da runder vi av herfra Rød Herregård Halden, og ønsker Halden Skiklubb lykke til i de siste forberedelsene frem mot tiomila.